Kapittel 1. Byrden om Nineve. Boken med synet til Elkoshitten Nahum. Gud er nikjær, og Herren tar hevn. Herren tar hevn og er full av harme. Herren skal ta hevn over sine motstandere, og han tar vare på vrede mot sine fiender. Herren er sent til vrede, men han har stor i kraft. Han skal sannelig ikke unnlate å straffe. Herren har sin vei i virvelvinden og i stormen, og skyen er støv av hans føtter. Han truer hav og gjør det tørt, og han tørker opp alle elvene. Basan og Karmel visner, og Libanons blomst tørker inn. Fjellene skaker foran ham, haugene smelter, og jorden løfter seg for hans ansikt, ja, verden og alle som bor i den. Hvem kan stå framfor hans vrede? Hvem kan reise seg mot hans brennende vrede? Hans harme blir utøst som ild, og klippene styrter sammen for ham. Herren er god, en festning på trengselens dag. Han kjenner dem som tar sin tilflukt til ham. Men med en overstrømmende flom skal han gjøre ende på hennes sted, og mørket skal forfølge hans fiender. Hva er det dere pønsker ut mot Herren? Han skal gjøre ende på det. Trengselen skal ikke oppstå for andre gang. For mens de er tvunnet sammen som torner, og mens de er drukne som drankere, skal de fortære som helt tørket halm. Fra deg kom det fram en som planlegger ondt mot Herren, en som gir råd til ondskap. Så sier Herren, selv om de er både sterke og mange, skal de likevel bli hogd ned og bli borte. Selv om jeg har plaget deg, skal jeg ikke plage deg mer. For nå skal jeg bryte av hans åk fra deg og rive av dine bånd. Herren har gitt en befaling om deg. Det skal ikke lenger bli født noen som bærer ditt navn videre. Jeg skal utrydde både det utskårne bildet og det støpte bildet fra dine guders hus. Jeg skal grave din grav, for du er funnet for lett.